Da ber jeg representantene finne plassene sine igjen. Da møtet satt igjen. Neste sak nummer 33, Breivoll forlengelse av leieforhold. Formannskapets innstilling i 6 punkter lyder slik. 1. Ås kommune tar til etterretning at Brunstad Kristelig Menighet vil benytte seg av opsjonsmulighetene som ligger i leiekontrakten fra 13. mai 1998. 2. Innholdet i en eventuell ny bygning konkretiseres nærmere før partene tar stilling til prosjektet. 3. Det forhandles mellom Brunstad Kristelig Menighet og Ås kommune om disposisjonsrett til det gule huset. 4. Kommunen skal legge til rette for sambruk av friarealene på Breivoll, der partene også kan samarbeide med den norske turistforening, Oslofjordens friluftsråd og eventuelle andre organisasjoner som melder sin interesse. En eventuell avtale mellom partene må inngås i regi av rådmannen. Formannskapet skal holdes løpende orientert. 5. Disponering av friarealene må skje innenfor reguleringsplanens rammer. 6. Ås kommune må sette i gang en politisk prosess for fremtidig bruk av Breivoll med tanke på en ny leieavtale skal være klar innen 1. mai 2017. Jeg hadde tenkt å legge det opp slik at vi tar det i alle partier på anledning i den rekkefølge de sitter rundt bordet. Først ut, Laila P. Nordsveen, Arbeiderpartiet. Ordfører, Breivoll gård med sin unike beliggenhet er en fantastisk perle. Kommunens indrefilet og arvesølvet, for å bruke noe av omtalene stedet har på folkemunn. Som kommunens eneste eiendom med fjordnær tilhørighet står stedet i en særstilling, ikke bare på kommunalt nivå, men også på landsbasis. Mulighetene som oppstår når man åpner tankene i en litt mer visjonær retning, er nærmest grenseløse i forhold til dette stedet. Verdiskapningen er umiddelbar, og vil finne sted i kjølevannet av et slikt handlingsbord. Det er uvurderlig, både for dagens og morgendagens innbyggere. Så de valg vi gjør i dag får store betydninger for bygda fremover. Jeg har med glede fulgt utviklingen i Breivolls venners arbeid, som landet i et utarbeidet og fremlagt forslag om å etablere et NAKU-helsenter på Breivoll. Jeg har et håp om at dette skal bli en virkelighet, og at Rikke Soligård med flere allerede nå kan starte opp arbeidet med dette. Bygda trenger Breivoll som et sted for helhetstenkning og friluftsliv, og engasjerte personer trenger også bygda som er villige til å stå på for fellesskapet. Og jeg presiserer, Breivoll er stort og bør ha plass til alle, både Brunstad Kristne Menighet, Breivolls venner, Oslofjorden Friluftsråd og Turistforeninga. Brunstad Kristne Menighet ønsker forlengelse av leieforholdet fram til 2018, og har også gitt uttrykk for at de er positive til å forhandle fram en ny kontrakt hvor Breivolls venner får muligheter til økt bruk. Dette er strålende. Enda mer strålende vil det være om Ås kommune kunne finne en samarbeidsløsning for alle interesserte, også etter 2018. Arbeiderpartiet kommer til å støtte forslaget som er fremforhandlet i formannskapen 15. mai, og ønsker å komme med et tilleggsforslag som er et fellesforslag fra Miljøpartiet, Kristelig Folkeparti, SV, Venstre, Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Det er som følger. Det punktet som står som punkt 3 i formannskapet er det forhandles mellom Brunstad Kristne Menighet og Ås kommune om disposisjonsrett til det gule huset. Tilleggspunktet er siktemålet er at Breivolls venner skal kunne inngå en leieavtale om bruk av dette huset. Og jeg glemte FRP i det fellesforslaget. Takk. Ja, takk. Jeg ønsker Høyre ordet. Hvis ikke, så går jeg videre til FRP, Høyre, Hille Kristin. Ordfører,
Jeg er helt enig at Breivoll er et fantastisk sted, og at det er et stort sted som hele Ås befolkning, og pluss mange andre fra andre steder også, har glede og nytte av. Det vi skal ta stilling til i dag, og som på en måte har kommet opp, er jo forlengelsen av leieforholdet. Og vi tar til etterretning at Brunstad Kristelig Menighet ønsker seg å benytte seg av den opsjonen de har i leieavtalen sin. Så det kommer vi i hvert fall ikke til å motsette oss. Det har de rett til. Når det gjelder de andre punktene som ligger i innstillingen, så kommer vi til å stemme for noen av de, og ikke for andre. Og det skal jeg prøve å begrunne. Når det gjelder punkt 2 i formannskapets innstilling, som går på eventuelt ny bygning, skal konkretiseres nærmere før partene tar stilling til prosjektet. Nå er det jo sånn at alle som skal bygge noe, må jo søke om det, og det skal følge en gitt politisk, både administrativ og politisk prosess. Så måte så må jo det gjøres i denne saken også. Så hvis man ønsker å bygge noe annet ned på Breivoll, så må man følge de prosessene som er. Hvilke parter man skal, som skal ta stilling til eventuelt noe som skal skje før en byggesak kommer inn til behandling, er vanskelig å forholde seg til. Fordi at det følger på en måte gitte prosedyrer, så hvem er disse partene? Derfor så kommer vi ikke til å stemme for det punktet, fordi at vi mener at byggesaksprosessen ivaretar det som er ønskelig at skal ivaretas. Og det vil komme inn til politisk behandling og følge på en måte de politiske prosessene. Når det gjelder punkt 3, at det forhandles med Brunstad Kristelig Menighet og Ås kommune om disposisjonsrett for det gule huset, så kan vi sikkert støtte også tilleggspunktet fra Arbeiderpartiet. Vi vet jo hva som er ment med det, og vi synes det er positivt at vi kan få til, etter det engasjementet som Breivolls venner har gjort, at man kan få til at de kan benytte dette huset til å starte opp virksomhet. Så det kommer vi til å stemme for. Når det gjelder punkt 4 i forhold til å tilrettelegge for sambruk på friarealene, så er jeg ikke helt enig med Arbeiderpartiet der. Når det gjelder friarealene, så håper jeg at vi kan inkludere flere enn Oslofjordens friluftsråd og turistforeninger. Friområdet er jo faktisk for alle, og det er merket på Breivoll hva som er friområdet og som ikke inngår i leieavtalen. Det finnes det også et kart på. Derfor så synes jeg kanskje at dette punktet er egentlig litt unødvendig, for hvem som helst kan bruke friområdet på Breivoll. Hvis jeg har lyst til å ha et selskap på Breivoll og invitere med meg folk dit, så kan jeg fritt gjøre det, så lenge jeg bruker det innenfor ikke bygger noe der eller gjør noen andre rare ting. Så derfor så skjønner jeg ikke helt hva vi trenger med det, og hvilke avtaler som skal gås inn i forhold til bruk av friluftsområdene. Ekskluderer det andre til å bruke friområdene, eller hva er ment med dette punktet? Derfor så kommer vi ikke til heller å stemme for det. Disponering av friareal må skje innenfor reguleringsplansbestemmelser. Det er jo egentlig unødvendig, for det må man. Så det er liksom ikke noe som man kan vedta seg bort ifra. Når det gjelder punkt 6, i forhold til å sette i gang en politisk prosess innen 1. mai, den kan vi støtte, det må vi gjøre, fordi at vi vet at leieavtalen går ut. Takk. Ja, takk. Da er det FRP. Noen som vil si noe der? Kjetil Barfelt. Det er en anledning til, jeg tar ikke replikker før vi er ferdig med runden, men han kan si, nå har han ordet på vegne av. Vil du ha det stedet? Vi kommer tilbake til replikken når vi er ferdig med runden. Du må ju se mig på talarstolen också en annan gång ibland, så att det var inte någon disfavör av min kära kollega. Tvärtom så hade han antagligen rätt mycket bättre än det jag gör. Men
Jeg vil som en av de som har brukt Breivoll en gang i tiden, og ganske mye, så vil jeg si det at det er en ganske stor og gedigen eiendom vi har fått fatt i. Og så kan vi jo noen være misunnelige på at vi har Breivoll. Og det vil vi sikkert også oppleve i tiden fremover, for hvis vi tar vare på Breivoll på en riktig måte, og det har vi gjort i denne tid, og det vil vi fortsette med i det kommunestyret som er nå i alle tilfelle. Hva som de gjøres etterpå, det er jo ikke godt å si, fordi at da blir det andre mennesker og andre meninger, og så får de ha sine, og vi har våres. Men Brunstad menighet, gjennom de 15 årene de har vært der nede, har gjort en gedigen jobb for Breivoll som sådan. Det er både badestrender, det er fotballbaner, og det er også andre aktiviteter der nede som du kan ha, uten at det generer noen. Og de har vært med på å rydde opp i en ganske stor og dårlig system når de kom dit ned. Det var falleferdig nesten alt. Du kunne ikke gå inn i et hus uten at du måtte være redd for at huset skulle ramle nedover det. Så jeg er glad for det at vi i dag er kommet sånn at vi faktisk kan støtte det som er, altså vi kunne jo si at vi ikke skulle støtte det punktet og det punktet og det punktet, men den har vi lagt vekk, den gjorde vi i formannskapet når vi ikke fikk flertall, så etterpå det så støtter vi hele, og vi støtter jo selvfølgelig våre egne meninger som er kommet fram gjennom Arbeiderpartiets representant her ordfører, sånn at det vil være en raritet hvis ikke vi skulle støtte opp om den. Sånn at jeg ønsker oss et breiest mulig og mest fornuftig mulig vedtak, sånn at det står mest mulig politikere bak. Og jeg synes det at de sakene som vi her diskuterer, de er ikke av stor prinsipiell betydning, fordi at det er noen lovreguleringer som sier hva man kan gjøre på Breivoll, og hvem som skal inn der. Og hvis det kommer noen andre, de som er nevnt inn på Breivoll, så vil de også bli vurdert og tatt med i tiden fremover. Så jeg håper det at vi skal få et bredt flertall om det som er kommet. Takk. Ja, takk. Som jeg sa, så tar jeg ikke replikker før jeg er ferdig med runden, men jeg har notert Kjetil Barfelt og Egil Ørbeck. Vi går videre til venstre. Jorid Nakken. Ja, ordfører. Venstre synes dette er en kjempeviktig sak, og det er et av de viktigste områdene her i Ås, som har lagt ned mye arbeid og mye engasjement i det. Jeg var med på de opprinnelige forslagene som har logget fra formannskapet, og jeg var med på det fellesforslaget på det punktet der. Vi har en del andre ting som vi kunne tenkt oss å få inn, og vi har jobbet med å ta et utgangspunkt blant annet det som ble sendt fra Breivolds venner for å sikre det som ønsket. Vi tør ikke fremme det, for nå etter en liten runde rundt med flere partier, fordi vi er redd for å bryte litt det flertallet som kan være her da. Men vi har et lite punkt som vi skal til slutt. Det med skjøtselsplan har vi vedtatt på et eller annet tidspunkt. Det er viktig å få laget den og få fulgt den opp for å følge opp den reguleringsplanen med det formålet som er på friområdet rundt. Men til det siste punktet ønsker man litt justering av i tråd med det som kom fra Breivolds venner, og det er egentlig bare litt åpning, for det, sånn som det står nå, så binder det oss litt for mye at det skal bli en ny leieavtale, og det er egentlig ønsket å fjerne det som står leieavtale og løse det litt opp, sånn at nytt tekst på punkt 6 blir: Ås kommune må sette i gang en politisk prosess for fremtidig bruk av Breivoll, slik at dette er klart innen 1. mai 2017. Det åpner litt for mange flere muligheter for hva som skal bruke området. Så jeg håper og tror at det er et forslag som flertall kan stille seg bak. Ja, takk. Da er det Senterpartiet, Marianne Rød. Ordfører, jeg har også vært med og snekret det opprinnelige forslaget. Jeg er glad for det. Vi er opptatt av og naturligvis signalisere at vi har en avtale med Brunstad Kristelige Menighet, og den tenker vi jo naturligvis å forholde oss til. På veldig mange måter så har jo det samarbeidet fungert svært godt. Vi ønsker samtidig å signalisere
at vi har en sånn gryende, eller ja, relativt etablert nå, interesse for Breivoll, blant annet gjennom Breivolls venner, som vi synes det er viktig å støtte opp under, både her og nå, men også med tanke på hva vi ønsker å bruke området til fremtiden. For oss er det viktig å signalisere dette nettopp ved å forsøke å gi, forhandle oss frem til en disposisjonsrett som vi tenker å gi til Breivolls venner for det gule huset. Senterpartiet har vel ikke egentlig stillet seg bak fellesforslaget. Jeg skrev vel noe sånt som at jeg synes det var ok, men jeg synes det opprinnelige forslaget er bedre, fordi det gir en større fleksibilitet med tanke på, sånn som nå så ble vi litt låst med at det sto at vi ønsket en disposisjonsrett, hadde en disposisjonsrett for funksjonshemmede til det huset. Når det behovet ikke var der lenger, så hadde vi på en måte låst oss veldig til det. Det er vel ingen tvil om at det er Breivolls venner som vi først og fremst tenker på at vi ønsker å låne eller leie ut til. Men det er klart at dette vedtaket skal stå i mange år fremover. Ting kan forandre seg. Så jeg synes egentlig at det opprinnelige forslaget uten det tillegget hvor vi skriver at vi siktemålet er til Breivolls venner var vel så bra, men et mål her må jo være å få et forslag som mange står bak, så hvis det er det det står på, så skal ikke vi være vrange på det. Noen av de punktene i det forslaget her er veldig selvsagte. Nå har vi jo vedtatt selvsagte ting før vi, så jeg tror ikke, ja, kanskje er det greit også å påpeke noen ting i den saken. Jeg tror ikke i hvert fall det gjør noe. Så vi kommer nok også til å gå for de såkalte selvsagte punktene. Takk. Ja, takk. Da er vi kommet til SV. Hege Hopedal. Ordfører. SV gleder seg over innstillingen som ligger nå, og at den har en helt annen ordlyd enn den opprinnelige innstillingen fra rådmannen. Disse endringene har vi i SV jobbet veldig hardt for å få til, og vi har ved å invitere til en rekke møter på tvers av partiene, og også med rådmannen. Vi gleder oss også over at bruken av Breivoll nå ser ut til å komme nærmere intensjonen som var ved å gi eiendommen til kommunen. Det ligger veldig mye godt i mange av punktene som ligger nå i innstillingen. Vi kommer til å stemme for enkelte endringer på noen av punktene, blant annet Arbeiderpartiet sitt, og også Venstre sitt sjette punkt. Vi kommer også til å holde godt i denne saken og sørge for en god videre behandling i alle aktuelle fora og utvalg. For eksempel i forhold til punkt 4, at kommunen kan sørge for en god informasjon både på nettsidene sine, kanskje bedre. Det eneste jeg fant om Breivoll på Ås kommunes nettsider ble lagt ut i 2009. Så kanskje på tide med en oppdatering. Og god skilting på området. Informasjonstavle. Hva er felles område til fri benyttelse? Hva er uteide område? Ja, så det kan med fordel settes opp en informasjonstavle, blant annet. Ja, takk. KrF, Helge Sjursen. Ja, ordfører. Først vil jeg berømme Rikke Soligard og Breivolls venner for at de har laget et sånn flott prospekt for bruk av Breivoll. Og det som jeg har forstått fra den forrige eieren, en dame som solgte eiendommen til Ås kommune i sin tid, ønsket at området skulle være til allmenn benyttelse for allmennheten. Og akkurat det punktet der, det har vi i KrF i vårt program for denne valgperioden. Altså Breivoll for alle. Og det er akkurat det vi jobber for nå, at det blir realisert. Men vi må gå det skrittvis. Altså, vi kan ikke, vi har en avtale med Brunstad menighet å forholde oss til, og de har opsjon til 2018. Da må vi gå skrittvis frem.
Og nå har vi hatt saken til behandling i de fleste politiske utvalg, og til slutt nå i formannskapet. Og vi i KrF er i utgangspunktet med på den avtalen, og hvis det er justeringer som kommer nå i kveld, så er vi gjerne med på å støtte de justeringene. Og så må vi huske det at her er det Ås kommune og Brunstad menighet som er partene i saken. Og at det er de som skal forhandle. Men Ås kommune kan åpne for organisasjoner. Og da er jo Breivås venner en naturlig part å åpne for, og andre organisasjoner. Men som sagt så er det den avtalen som ligger i bunnen, som varer frem til 2018. Takk. Ja, takk. Miljøpartiet De Grønne, Anders Often. Ja, ordfører. Jeg har lyst til å bare dra fram et litt annet aspekt, og det er det at Breivoll har unike naturkvaliteter. Og bare for å nevne det, og det gjelder ikke bare Follo, men det gjelder faktisk hele indre Oslofjord, og han må til Fornebu for å finne en tilsvarende strandflate. Altså hvis man ser på Nesoddlandssiden, så er det forholdsvis bratte berg, og det er små flekker, og videre fra Breivoll utover på østsiden, altså oppegår og innover til Oslo, så er det også forholdsvis bratte kanter ned mot sjøen. Det er bare Breivoll, som er et maritimt miljø, men stranda nær gård av noe utbredelse, så det er et unikt naturmiljø. Og det er marine avsetninger, rik mark, og det er rik skog rundt, og det er svært mange planter og dyr som kun er funnet på Breivoll, eller i Breivoll-området i Follo. Så det har unike naturverdier som et gammelt kulturlandskap, og også som mange små, interessante, rike skogbiotoper innimellom. Og det ser jeg som et fantastisk område til å... Altså, dette området, det tåler bruk. Altså, det er et kulturlandskap med store muligheter. Takk. Ja, takk. Da tar jeg på de som ba om replikker. Kjetil Barfelt, Egil Ørbeck, Ola Norddal. Ordfører, først så tenkte jeg skulle hjelpe Høyre til å si ja til punkt nummer to. For partene som det er omtalt her, det ble sagt her og sånn, det er jo da en eier og en leier. Og det gjør at det er litt mer komplisert enn en vanlig reguleringsbyggesak, for man bygger vanligvis ikke på annenmanns eiendom. Da må man på en måte ha med annenmann før man kan bestemme seg hvordan man vil bygge. Det er den ene delen. Det andre er som det har blitt sagt her, og det hadde jeg egentlig tenkt å holde veldig kort. Breivoll er jo et fantastisk sted. Og i de årene som er frem til den datoen som står i punkt 6, så bør vi altså klare å få til en så bred bruk som mulig. Og det finnes veldig mange ting som kan gjøres på Breivoll. Og det, saken her har blitt nærmest bedre og bedre for hver dag etter at rådmanns innstilling ble lagt fram. Den var litt bedrøvelig. Etter hvert så har det blitt vesentlig bedre. Takk. Ja, takk. Egil Ørbeck. Ordfører, jeg tok en replikk til Arne Hyllestad, som sa at hadde han stemte for innstillingen i 6 punkter i formannskapet. Nå var ikke jeg på det formannskapsmøtet, så jeg måtte jo forholde meg til protokollen. Og jeg kan ikke se noe annet enn at han stemte mot punkt 4, 5 og 6. Når det gjelder det tilleggspunktet som har dukket opp, og eventuelt andre, så håper jeg også at det blir satt av en tid til gruppemøte før vi går til avstemning. Vi har også Arbeiderpartiet bedt om. Ola Norddal, deretter Ivar Ekanger. Ordfører, jeg har også tatt mål av meg til å prøve å omvende Høyre.
Bare en liten kommentar tilbake til Hilde Kristin Marås i forhold til det punkt 2, for det, etter min oppfatning så vil ikke vi en byggesaksgang og byggesaksbehandling ivareta det som er ment i punkt 2. For der er det på en måte grunneier og leier som skal snakke sammen om hva en eventuell lov skal handle om. Og sånn som jeg har oppfattet av BKM, så har de også vist et spesielt interesse for det punktet, at begge parter på en måte er involvert i en sånn prosess. Og så gjenstår det å se om det blir et bygg, men det hadde vært artig om dere også kunne være med på alle punktene, for jeg tror du tar feil i den vurderingen av det punkt 2. Ja, takk. Ivar Eikanger, Arbeiderpartiet. Jeg er ordfører. Fra jeg ba om ordet til jeg fikk det, så ble grunnen innlegget mitt overflødig, men jeg tar det likevel. For det første har jeg lyst til å bare si det at når vi tenker tilbake på hvordan denne saken har blitt behandlet, så er det ganske unikt å være her i dag og se hvor veldig nær vi er at nesten alle er helt enige om hva vi vil fremover. Det mener jeg er en heder også både til Rikke og også til menigheten. De som har prøvd å praktisere alle de synspunktene vi politikere har hatt, de har bauta seg fram i retning av noe som gjør at vi etter hvert kan treffe et vedtak. Så hadde jeg også lyst til å slutte meg til dem som ønsker at Høyre skal tolke punkt 2 litt sånn som det er ment. Og det framgår egentlig av de komiteinnstillingene som dere også ser i saken. For der står det litt ulikt. Et sted så står det at kommunen skal ta stilling til dette ut fra kommunens behov. Men så er det jo sånn at i den grad menigheten ønsker å fremme et forslag om en lov, så er jo ikke det utelukkende for å tilfredsstille kommunens behov, men også sitt eget. Og derfor er det da blitt til partene, nemlig leietaker og utleier. Dette har ingenting med byggesaksprosessen å gjøre. Det har med at med rett og slett muligheten for å kunne overbevise hverandre. Så jeg skulle også ønske meg at Høyre kunne slutte seg til det punktet. Og så var også egentlig hensikten min å ta ordet og be om et gruppemøte, og det har da flere gjort allerede. Nå har vi fått såpass mange forslag også i dag at det kan være greit å bare ta et lite gruppemøte for å sjekke ut at vi klarer å holde enigheten lengst mulig i denne saken. Marianne Rød, Senterpartiet, og så tar vi gruppemøte. Ordfører, Arne Hellestad. Angående det punkt 2, så var det i hvert fall for å signalisere, det sto vel opprinnelig kommunen, altså, men det var for å signalisere at det er avtalepartene, altså, det er ikke slik at bygningsavdelingen kan godkjenne et bygg, at vi gir en fullmakt til det. Dette. Så kanskje hadde det vært riktigere å skrive avtalepartene, i stedet for bare partene? Arne Hellestad. Herr ordförer, jag trodde jag skulle få en replik efter att representant för Høyre var fram här och beskyllte mig för att stämma motsatt av det som står här. Jag sa att jag i formanskapet stämte mot 4, 5 och 6. Och det är protokollen. Hvis du läser den på sidan 38, nu har jag den i papirutgave, kanske det att det är en datamaskin och det har surrat lite grann och gått, så att det är, och så är det bara två förslag, det är Arbeiderpartiets förslag och så är det Jorun Nakken som inte ville ha lejekontrakt men att det var en avtale. Och hade du hållit med det så borde vi kunna nå ta en avstämning och den avstämningen ville vara unison. Jag tror högre vill böja knä lite grann en gång ibland för att få till en enstämmig sak i kommunstyret. Det hade varit väldigt gunstigt i den här saken här. Den har varit debatterat så mycket att vi är kommit till det att vi kan gå för den som står här och vi skulle ha lika stor nytta utav att inte gå för det som högra. Men vi är inte villiga till att markera det standpunktet för att vi syns det att den saken här är blivit så uppbrodert att den trängs att få en avslutning som är värdig Ås kommun. Tack. Grohaug. Innimellom og forbi ordfører, så kjenner man at behovet for å reise seg på sino blir mer påtrengende enn vanligvis. Og det er klart at i denne salen så sitter det veldig mange. Vi tilhører forskjellige partier, det er derfor vi ikke er ett eneste parti. Og fordi om noen ikke er helt enige, så er det faktisk ikke noe greit å stå på denne talen og si vi skulle ønske at Høyre for en eneste gang skyld kunne være enige. Så jeg håper at ordføreren av og til kan bruke klubben sin litt mer effektivt enn det han gjør. Takk.
Da foreligger det følgende voteringstema. Det formannskapets innstilling er da i 6 punkter. Det er ingen uenighet om punkt 1. Ingen avvikende forslag, selvfølgelig, men kan man stemme for og imot. Ingen endringer på punkt 2. Punkt 3 har fått et tillegg. Siktemålet er at Breivolls venner skal kunne inngå en leieavtale om bruk av dette huset. Punkt 4 er det ingen endringsforslag registrert på. Punkt 5 heller ikke. Så har Jorunn Nakken Venstre fremmet et avvikende forslag som kanskje kan gå gjennom uten noe stort diskusjon. Det er punkt 6 justeres til Ås kommune må sette i gang en politisk prosess for fremtidig bruk av Breivoll. Sånn er det likt. Slik at dette er klart innen 1. mai 2017. Bør det ikke være noe problem i forhold til opprinnelig. Da er det bedt om gruppemøte. Greier vi å være 17:55 på den klokka på veggen? Jeg vet ikke om det trenger ikke å være en forslag, sånn sett. Det er vel bare en greie.